Ringer i vannet er en metode som er utviklet av NHO og bransjeforeningen Arbeid og inkludering. I over 10 år har våre medlemsbedrifter tatt utgangspunkt i næringslivets behov for så å finne de rette kandidatene. Det er det vi kaller for god jobbmatch. Hvert år deler vi ut en pris til de som har utmerket seg i arbeidet med denne metoden. Og årets prisvinner er AMV. Det å få en sånn pris, det viser jo at vi blir verdsatt på en helt unik måte, og det setter vi pris på. AMV er et konsern med ca. 330 ansatte i konsernet nå. Vi driver med alt innenfor tunnel, anlegg og infrastruktur. Vi leverer komplette produkter og en mekanisk bedrift. Samfunnsansvaret vårt er jo at vi ønsker å utvikle næringslivet lokalt. Jeg er selv femte generasjon som nå eier og driver virksomheten, så vi ble etablert i 1860. Og har vært en lokal bedrift her i Flekkefjord siden den tid. Årets vinner er en bedrift som gir de ansatte muligheten til fagopplæring og til utvikling. Dette gir mennesker som står utenfor arbeidslivet muligheten til å få og beholde en jobb. Det er bra for samfunnet, for bedriftene og for enkeltmennesket. De ser at ansatte som kommer inn gjennom denne metoden både er lojale og blir lenge i virksomheten. Det er både samfunnsnyttig og lønnsomt. Det lønner seg definitivt. Vi har jo utrolig dedikerte og pålitelige ansatte som blir hos oss lenge. Og det er jo det som er hemmeligheten med å kunne utvikle en bedrift og gjøre den utviklingen som vi gjør så raskt. Det er at vi har lite utskiftning på folk, og vi har folk som blir her over lengre tid. Det er en viktig pris. Det er en bekreftelse på det arbeidet vi har gjort i forhold til det samfunnsansvaret vi ønsker å ta. Det å skape og utvikle arbeidsplasser og gi folk en god sjanse til å komme inn i arbeidslivet. Det er veldig viktig. Det er faktisk en sentral del av vår rekrutteringsstrategi. Ja, i tillegg til de produktene så skaper vi vekst i lokalsamfunnet. Vi skaper vekst for det enkelte menneske. Som vi ønsker skal bli værende i Flekkefjord og bidra til vekst i byen.